Ulrik. Ja? Ikke gjør det her. Hva for helvete? Og hit skal vi aldri igjen. See don't be on the road to top, I still catch you with a local tax. Det er i Kragerø. Skal jeg kleppe han der og der? Nå er det Jøvlogs barbershop, bar 2. Han ser litt gitt der, faen. Hva kjører? Stiger hele fakka. What the fuck, liksom? Du har med deg sånn, ja. Har du? Ja, for det her liker ikke frisør, ja. Det er Ue Barbershop, har du ikke sett meg? Jo, ja. Få på den skjermen over. Fy faen. Så hva sier fra hvis det er vondt? For det kommer til vondt. Nei, nesten det er ikke vits å si fra egentlig, men det gjør vondt uansett. Er du hårsår? Det spørs hvor. Det spørs hvor? Bak er jeg hårsår. Nei, ja. Ikke midt oppå. Ja, det tror ikke jeg heller. Det er meg en kattegrip. Du kommer til å lage øvler i videoen hvis jeg blir noen blød. Det er veldig gøy på videoen nå. Ah! Barbershop tas til sykehus, liksom. Nå syr. Jeg kan prøve å syr også. Uvlog sykehus. Vi får jo ikke det ut heller. Se. Får du ikke det ut her? Vil du ha økselig? Nei. Men når du har bleiket dårlig, har du bare bleiket hele huden da, eller har du gjort sånn her? Jeg striper det på en gang. Gjør du sånn her til deg selv da? Ja, søsteren min fikser. Oi, det var et lite hull i etter da, jobba. Her er det no point of return. Vet at du fikk besøk fra Breivik? Ja. Oi, oi, jeg tok det rett i panna på deg. Det er blått her nå, eller? Ja. Det går fint. Går det greit, eller? Med meg? Ja. Jeg bare prøver ikke å få det i øynene. Oi. Hæ? Det skal være tørt hår. Nei. Jo. Det hjalp jo ingenting, da. Nei. Ja, det hjelper når det blir litt vannere. Nei, med det fødere, liksom. Jeg lover. Nei, jeg blod et vann, da. Da må vi. Å, fy faen, da. Sånn, nå er det vin. Fy faen. Det ble gult. Det ble gult. Hvem da? Fy faen. Det ble greit. Du ble gult det her. Det er det man vil høre av den rørelsen, ass. Jo. Jo, på Willem. Fuck og fett. Ja, han er sikkert skyldt. Det er jo ikke. Nei, ikke gjør noe dumt nå. Det er ikke dumt, det her. Det er ikke sånn noe tynner håret. Spall. Ja? Ikke gjør det her. Det tok jo bare jævlig mye. Nå ble det tynnere, nå. Lettere greier. Mer og mer, nå. Lettere greier. Du gjør meg skalla. Se deg spille. Er du skala? Nei. Ok. Skyld deg, så skal jeg anbefale deg. Ja. Det var jo gutt.
Det her... Skal jeg hjelpe deg å skille, eller? Det får du det til. Jeg tror jeg får det til. Men det er jo ikke mer. Nå venter mamma på at jeg skal komme med et bo som kan se. Er du nervøs? Hæ? Er du nervøs? Jeg? Nei, hun. Nei, jeg tror det er sånn. Nei, men jeg synes ikke det ble alt for gærent, altså, når det ble litt mer tørt. Nei, men hvis det hadde vært i mindre her... Det er jo kjempegult, da. Ja. Vi snakkes, boys. Det gjør vi. Lykke til. Takk. Ha det. Ha det. Jo, hva er det? Leave me a crib, same road as Abramovich. Undies right on my ass, I ain't panicking. Stand up tall for my rights, I'm an activist. Pen game come like 4-5 caliber. Stress I'm managing, strong mentality. Almost fell off and lost my sanity. Course I'm planning it, causing an anarchy. Psycho hanging him, put him in a gallery.